Da står jeg her på Bremuseet i Fjærland med daglig leder Anne Mundal Skjelten. Og hvordan har sommeren og høsten 2021 vært her på Bremuseet? Nei, det har vært en del besøk i år. Jeg har omtrent samme besøk som i fjor. Og litt mer utover høsten enn vi hadde i fjor. Så det har vært bra å gjøre. Har det vært norske turister, eller har det vært folk utenfor fra Norges grense? Det har, i begynnelsen av sesongen så var det helst norske, men utover, fra juli og utover, og spesielt i høst, har det vært ganske mange utenlandske. Nå ble jo vinteren 2021 brukt til å ruste opp senteret, og hvor viktig har det vært? Det tror jeg var veldig bra, spesielt for fremtiden. Folk forventer for eksempel at toalettene er i orden, altså vi er 30 år gammelt senter, så det var behov for å ruste opp litt på toalettene, at det er rent og fint, og det har vært veldig mye fokus på nå med covid-19, da, at det skal være rent, og lite punkt å ta på, så mye automatikk har vi fått inn på toalettene. I kaféen har vi rustet opp, og da har vi en flott ansiktsløftning for oss, og hjelper oss også å sortere søppelet vårt bedre og arbeide mer effektivt. Hva er det en kan oppleve her på et bremuseum? Her kan vi oppleve breene fra alle kantene på seg. Vi forteller om hva en bre er, og hvordan de beveger seg, hvordan de har skapt landskapet vårt, og hvordan de påvirker fjorden vår og fargen på fjorden. Og så er det om, ja, mange interessante tema. Og så har vi iseksperiment der vi har ekte breis fra Suppelebreen, som er flere hundre år gammel, som vi har flere plass i senteret. Og så har vi jo film og masse interessant å finne på. Nå ble det jo i høst en ny utstilling her ved senteret, det var et flyvrak som dukket opp fra Jostedalsbreen. Og fortell litt om det. Ja, nå er ikke utstillingen klar enda, for vi har nett funnet dette flyet, så vi skal arbeide nå heller i vinter med å lage utstillingen. Men vi fant, så du sier, deler fra et fly som datt ned på Jostedalsbreen for 49 år siden. Så det var jo veldig spennende for oss. Det har vært mye usikkerhet om og når dette flyet skulle komme fram. Men er det slik at du har bare gått og ventet på den dagen at dette skulle dukke opp? Ja, jeg personlig vet ikke om jeg har ventet så mye, men jeg har hørt om det hele mitt liv, at det er mange som har ventet på det, og mange har vært fremme og sett om de har sett det, noe som kommer fram, og noen har prøvde å berekne hva tid det skal komme fram, så det var mye snakk om det. Nå ble det jo sommeren 2021 lansert en ny panoramafilm, og hvordan har den vært mottaken? Ja, denne her fikk vi i 2020 faktisk, og da hadde vi tenkt å ha en sånn storstilt feiring av filmen, men på grunn av koronaen da, så måtte vi ha utsett det. Men vi har vist den en stund nå, og den er veldig godt mottaken. Både de som går på breen og de som aldri kommer seg opp på breen synes det er en helt fantastisk film. Hva ser det hvis folk vil stikke innom og ta seg en matbit og noe å drikke her ved senteret? Det går veldig fint. Vi har jo ikke en restaurant som er veldig, har veldig stort utvalg, men vi har i hvert fall noe å bite i. Vi har påsmurt mat og pizza og vaffel og kaffe og is og den slags. Hvordan ser du på 2022 nå når Norge ikke lenger er stengt på grunn av covid-19? Nei, det ser jeg frem til. Jeg håper at vi skal få enda mer besøk neste år enn det vi har hatt de to siste årene, at vi kommer til å nærme oss normalen i hvert fall. Hvordan ser du med åpningstiden nå i vinterhalvåret? Er det stengt eller er det oppe? Det er i prinsipp stengt for enkeltreisende, men det går an å få åpne museet på forespørsel. Så spesielt for grupper da, så er jo det egnelig. Hvilke planer har de fremover? Nå har vi først og fremst en plan om å lage denne utstillingen om det flyet som vi fant, som vi tror vi har ganske stor interesse rundt. Så da håper vi at vi skal få klart til vi åpner 1. april neste år. Men da gleder vi oss til sesongen 2022,
som förhoppningsvis blir normal här vid Norsk Bremuseum i Fjärrland. Och jag tackar för praten, Anne Mundal Skjelten. Tack för besöket.